people that are purpose Americans, the uncle speaking to you live. Oh, you will provide an all the dancing glider Rosenberg fans for introducing a naked crazy gray. Can I hear me? Okay, så få henne opp I verden, ja, slik, ja, slik, ja. Og hoftene frem og tilbake, hoftene frem og henne tilbake, hoftene frem og henne tilbake. Og så starter vi opp med årets leger, nemlig The Putte Dancer. Med mannen som danser så fint der borte det Eldar Hansen? Det herre Hegle? Det kanskje Nils Arne Eggen? Nei, men da må vi jo være vår alles kjære putte da. Ja, så kom igjen og spill for oss da, putte.